Hun har solgt over 100 000 plater og er en av de mest kvinnelige artistene i sin sjanger her til lands. Med sanger som «Nu må du pine deg, vaske klærne dine selv» og «Et lys imot mørketida» har hun blitt en folkeskjær og ettertraktet artist. Velkommen i studio, Jenny Jensen. Takk. Folk kjenner deg som en sprudel og glad person. Men i denne sprudelige fasaden så finnes det et mørkt hjørne. Stemmer ikke det? Du er ufrivillig, eller har vært ufrivillig, barneløs. Har du vært ufrivillig barnløs? Ja. Ja. Nei! Hva gikk gjennom hodet ditt når du fikk beskjed om at ja, du kan ikke få barn? Du er enig. Jeg tenkte at jeg skal lykkes. Jeg skal klare det en dag. Nå har du klart det. Hvordan føles det? Det er fantastisk å være mamma. Det er det beste som har hendt meg. Er vi ferdige nå? Nei, jeg har bare spørsmål til. Bare spørsmål. Jeg har hørt rykter om at du har skrevet en sang til din datter. Ja. Det er jo veldig hyggelig. Kunne vi fått en smakebit her? Vi har en vi sønger hver eneste morgen. Ja, ok. Du har flere sanger. Good morning, beautiful. How was your night? Mine was wonderful with you. Ah! Ah! Det var en veldig flott sang. Kan du beskrive bare med en setning hvordan det føles å få den beskjeden at man er barnløs? Ah! Oh, Gud, åpne! Det er grusomt. Takk for at du delte din historie med oss, Jenny Jensen. Tilbake til studiet.